Isak, god aften, det er de 1-8-C, og vi ser på stedet LS 1-8. God aften, herr styrmann, continue, and runway 1-8, wind from the north 8 knots. Det skal vi gjøre, takk. Du er styrmann fremdeles, eller har blitt kaptein? Tenkt for lenge siden, men du vil si det fortsatt, jeg har jo også det. Så det er alt det vel. Ok. Snart begynner Alanya farten igjen, gjør den ikke da? Atalia? Jeg har første flyvninger nå til helga, tror jeg. Da skal jeg ikke bli med. Nei, men du, vi har et serie klart til det. Greit. Det er det, god dag. Da er dagen endt. Vi anbefaler B6 Golf til 40. B6 for Golf til 40. Navigator 180, takk og bok, og en riktig, riktig god helge. Ikke både, du har vel fri resten av helga, du som flyr. Ja, stemmer i morgen på det her loet. Men det er vel ingen av kollegaene som sykemelder seg når du har stemmer i den tørste, ikke det? Nei, da tror jeg la det smitt av resten, altså med skarpe skudd. Tror jeg. Bravo Graf, good morning, got 4165, og Bravo 6. Ja, da presser jeg frem til nummer 6, den har vi reservert for deg. Gardermo 1, Scandinavian 461, stand 45, push and set. Yes, sir. Let's the aircraft start and push from 45. Do so, sir. Thank you. Scandinavian 461. Oh, hallo, det var Golden 710 clearance til dag, Ali. Hallo, hallo, dette er Tårnet som sender til Golden 710. Du er klaret til Dagali, Sokna 4 Alfa, and 4664. Sokna 4 Alfa, 4664, takk skal du ha. Det ble helt riktig, og så får du siffra når propellene er i ferd med å bli trykket på start. Det skal vi gjøre, takk skal du ha. Scandinavian 461 taxi, please. Yes, 461, all the way to runway 01, let's give way for traffic, leaving the runway via Bravo 6. Okay, all the way to 01 left and giving way to Bravo. 3487, hallo, continue to 34. Ja, 34 for Scandinavian 487. Yes, 34, 34 is to pass ICER and then it's to navigate and then it's 34. Lining 1, fremdeles på jobb. Ja. Kniv og gaffel i kryss, da må vi jobbe, vet du. Det andre som er dere som bare tar en liten snartur til København. Nei, Stockholm, var det. Stockholm, ja. Ja, vi har vært en tur på Kiwi, da. Det er mest eksotiske vi har gjort i dag. Ja, akkurat. Det var ikke så veldig spennende bort til Stockholm, ja. Du fikk jo snakke svensk. Ja, sånn nok. Akkurat nok, 458, vi gir det på 6. Hello, 458. Press on to 42. That's reserved for you. Scandinavian 461, continue with tower, 1-1-3. Begge, ha en god dag, farvel. Gardermoen 23, bonjour, Air France 2075, position 44, request startup to Père Charles de Gaulle, information X. Hello, monsieur, ça va bien? You are glad back home, Paris, Charles de Gaulle, Skien 4 Alpha, departure, transponder 6153, go ahead. France 2075, donc on va rentrer à la maison avec un Skien 4 Alpha 6153. I guess readback is correct. Le transpondé 6163. 6153? Oui, correctement. Great. 710, taxi to runway 01 left, any taxiway will do. Scandinavian 463, Kastrup Lufthavn, god tur for Alpha 6176, go ahead. København, god tur for Alfa 6176, Scandinavian 1463. Du sier 1463, heter ikke bare 463? 463, er du på tråd nå? Scandinavian 460? Hva er det for 460? Du kaller det, mulig at jeg oppfatter gærlig, men sier du Scandinavian 1463 eller 463? Jeg sa nok det, men det står 463 her. Ja, er det enklere, skjønner du, for da kjenner alle sammen deg igjen, til og med ned i bakka når du kommer der. Kjempeflott. 1144, stand 41, whisky, start clearance Amsterdam. Ja, gode middag, Kjellem, clearback Amsterdam Schiphol, skin for Alpha Departure, transponder 6141, go ahead, sir.
radar, start boost Amsterdam, ski in for Alpha and Scorpion 6, Rom 41, KLM 1144. Is that correct? Call for pushback. Are you ready to push back, KLM 1144? Are you ready now? Confirm? No. KLM 1144, if you are ready, purchase approved, start as well. Start approved, KLM 1144. Delivery of Oscar 2075 position 44, request pushback. Air France, oui monsieur, start approach approved from 44. Yes, now Air France 2075. KLM 1144, you can taxi. KLM 1144, wind is 02070. If you like, runway 19 left is available. Would be nice, KLM 1144. Would you like runway 19? Yep. KLM 1144, start taxiing and confirm if you like runway 19. Confirm, request 19 left, KLM 1144. And it's Lima and Sierra to runway 19 left. Sierra 19 left, KLM 1144, thank you. I have a 407 taxi. 407, you taxi to runway 01 left. France 2075, continue with tower frequency 1183. 1183, Air France 2075, bonne journée, monsieur. Bonjour, monsieur, au revoir. 18215, mens dere driver skatte, så kan de ha i bakhodet hvis dere vil ha vann av en left wind 0307. Ja, vi tar gjerne det. Da kan du forberede vann av en left, og da blir det en Skien 3 Charlie. Charlie som råkker til Volta. Deliver good afternoon, skal jeg ha 317 request, skal jeg ha 317, hallo. Soknen for Alfa Departs etter Flesland, 6401, go ahead. Takk til Brotten 215. 215, left turn, and Golf Sierra, turen ved Vannheim left. Golf Sierra, Vannheim left, Brotten 215. Brotten 215, confirming Vannheim left. Vannheim left, Brotten 215. Det var noen som hørte bedre, men som påstod at du sa Vannheim right, det hørte ikke. Får ta den på min kappe, sånn enn jeg faller. Ja, han da kan jeg helt sikre han at han kjefter på meg for at ikke jeg hører godt nok etter, at ikke jeg gir. For lite erfaring, kanskje? Ja. Brotten and delivery, Brotten 475, stand 22 with the anchor, custom clearance. Brotten 475, is cleared. Ah, Kirkenes, Torga for Alfa Departse, 6447. Ja, Kirkenes og Torga for Alfa. 6447, Brotten 475. Korrekt. Det blir lang tur det. Stansa 305, give way for Scandinavian moving in front of you. Another Star Alliance. Yes, South partner, we do everything. We wait for them. 3045. Ok. Eagle ettermiddag delivery. Widers 125, red scarf clearance to Førde. Videre 125, like både. Bringeland, vi det samme som Førde, eller? Hvis ikke det forandret de siste dagene, så skulle det være det, altså. Men jeg hørte det var noen trøndere som var på besøk der, så det kan jeg aldri vite. Neida, men du får da spørre passasjerene etter hvert. Du starter i hvert fall på Sokna for Alfa Departure, 6456. Ja, men det høres bra ut. Sokna for Alfa, 6456 skal bli, så får vi ta en konsentrasjon etter hvert. Ja, du kan jo høre etter med passasjerene hvor de vil, så kan du si fra, skal vi forandre flere her. Skal du rapportere tilbake til det i år, eller? Det kan jo være behjelpelig med mye, vet du. Ja, Sven, 156, hva stand for the information, the anchor, class, Paris? Yes, why not Paris? It's, skal vi se, nå skjedde noe rart på flagplanen. Ja, der kom den. Scan 1561, flagplan rutt, Charles de Gaulle, CN for Alfa, 6161, hva er det? Følge CN for Alfa, 6161, scan 1561. Tek, ingen slottis, si fra når du klar, vi alltid klar. Morgen, da det hotell Yankee 20. Yankee for 30, takk skal du ha. Vi skal fort hjem. 20? 20, ja. 20, da synes du var 30. Nei da, 2-0. Det blir kortere ved å tekste, men lengre ved å gå. Det vet du. Hvis du rasker på noe, så vinner du 14 over toget, vet du. Ja, flant. Det blir ikke det med...
2639 with India, request for intercept. 2639, Grand Frankfurt Bien, Cheyenne 3 Charlie, 6176. Frankfurt Bien, Charlie, 6176, request for 2639. Og til det ribet er korrekt, og til din glede, så er ingen slottid. Så når du er klar, så er vi klar. Hei, da. 26, Cold Tower, frequency 118.3, farvel, og god weekend begge. Thank you. All contact is down, 118.3, and the same to you. ABM 16. Afternoon, Canadian 316, Alpha 4. Hei, da har vi reservert 21 for dere. Hva synes dere om det? Perfekt. Ja, det er perfekt. Vær så god. Grand, god afternoon. Scandinavian 319, stand 17, request push on start. 319, hei igjen. Da kommer det et flygmaskin bak deg. Den er klart snart klart. Da kan vi starte å skotte. Han er på noe på styrmanns høyre side. Ja, når vi er fri om den bakom, så starter vi og knuffer. Skotte. Da koster du frem til 42 og parkerer der, vær så god. Det er bra, takk skal du ha. Da er du ferdig med dagen. Du må nok til Bergen. Det er straff det, fordi at du har vært til Bergen. Sånn er det, vet du. Det er tøft. Aeroflot 212, hallo. Aeroflot 212, your clearance is back to Moscow, Smetjev. Sutok for Charlie Departure, transponder 6147. Go ahead. Ground Canadian 1356, 1356, so watch traffic on the left side, start to push according. Traffic on left, it start to push according, Scandinavian 1356. Ja, han slenger venstre ut, så du kan begynne å skotte han for deg. Ja. Ja, 1356. Da skal du være klart for din venstre ving, vet du. Ja, vi fortsatt, takk. Delivery. Good afternoon, finish 6x6 November. MDR is 38 information, Juliet. Request startup and clearance. Hello, Finner. Cleared home, Helsinki. Sutok for Charlie Departure 7116. Go ahead. Helsinki, Sutok for Charlie 7116. And we are ready for startup of finish 6x6 November. Is that correct? And start up your sprint. Stand up is approved, finish 656 November. Confirm long way is Kilo November Hotel. Kilo, no, that's the very long way. Kilo Echo and Sierra. Kilo Echo Hotel Sierra. Thank you. Kilo Echo Hotel. And Herky Blue. Hey, sir. Do you call this a day or do you have a second trip later in the afternoon? Sir, we've got three more planes this afternoon. Three more planes. That's good. And you going low flying in the mountains? Yes, sir. Will this be a qualified landing? Nice and quiet. Yes. And Rottens 453, stand 14, Victor, clearance Tromsø. Værst hørte. Torga, få Charlie til Langnes, 6456. Torga, få Charlie, 6456, Brans, 453. Perfekt, siffra, nå er det klart å gå fra brygga, du. Ja, fint. Boxer Mike, god dag. Continue November after Broughton, which is believing at Alpha 4. Continue and into cargo area. Den får du gjenta. Ta inn en gang til fra begynnelsen. God dag, Fox Mike. Fortsett november sydover. Broughton ser du på høyre siden din. Når den har krysset november, så fortsetter du ned til cargo. Det er bak Broughton. Men vi må fortsette Mike. Lima Fox Mike, vi har en flyplan på deg ut. Hvor skal du? Jeg tenkte å se til Rakkestad, jeg vet. Ja, men da skal du få lov til det, vet du. Det var bare lurt hvor du skulle se. Rakkestad, det er oppfattet. Du skal fly Victor Philip Rudolf til Rakkestad. Er det riktig oppfattet det, ja? Nei, det har hørt litt ukjent ut. Du skal fly VFR, skal du ikke da?
Fox White, hvis det er ingen som møter deg, siffra på radioen, så skal vi sparke dem der de er høyest når de plukker poteter, så får vi dem i gang igjen. Ja, så vi får dem i gang. Jeg er på parker mellom 208 og 209. Her er 208 på høyre. Ja, det er greit nok, men bare siffra hvis det ikke kommer noen å hente varene dine. Ingen her, og den bør komme hvert grann på neste fly. Går det 7 minutter, og helikopter står klart i Bergen. Ja vel, vi har gitt beskjed. Takker for hjelpen så langt, det er fantastisk. Det er en del av gamet. Gunnevent 323. Alt er det på oss? 323, ja, det er vist en del som det haster med å få med til Bergen, som ligger på cargo lenge før du er klar. Du begynner med en sånn virksomhet, en fraktvirksomhet. Ja, det var en Lima November som landet, men det var deler som skulle være med dere antagelig til Bergen, for han snakket at det var 7 minutter til flyet går, og da er du nærmeste. Jeg prøver da, jeg står på 22, men han må ta det opp med SAS da. Ja, vi har gitt beskjed på tech-senteret at den kom, men det er ikke sikkert. Grand Hello, Bosnia 503, vacating. Hey Bosnia, it's a long way around the airport to parking stand 41. All the way to 41, Bosnia 503. Good afternoon, 467, gate 34 inbound, 467, hello, Kjøpenhavn, go to Fort Charlie, 6165, go ahead. Good morning, delivery, IC321, stand 46. Information, Juliet, requesting a Supra Winter Kilo, Frankfurt. Yes, I sir, hello, I guess you're going home to Keflavikur. Soknen 6 Delta departure, transponder 6432, departure, one line right. Yes, you're correct, Duke Keflavik, Shockland 6 Delta departure 6432 and 1-9 right for departure 321. Okay, call for person start. Tango Fox Mike, er du på radioen? 5-3, stand 14, first talk. Ja, det er vær så god. Start et første brutt. Takk skal du ha, 4-5-7. Hallo! Jeg vil foreslå enten kaffe eller maltyl. Altid. Hva er det? Er det kappelen som er på tråden? Hallo, skal du ha makil eller hva du skulle ha? Du, kaptein på 453, jeg tror du, hvis ikke du får kontakt med han på bakken, så skjønner jeg det, for du snakker med meg, og det kan være en lidelse. Så da skal jeg oppe han i det. 3, kutt du er dritt med å skru til 120,1, og så er det fortsatt god middag. Skal vi her og legge så 54. Hallo Pakistan, you want to go back to, I guess, Islamabad? That's affirmative, Pakistan 740. Okay, departure 19 left, it's a suit up. 4 Charlie departure, transponder 6141, red. Runway 19 left, Sutak 4 Charlie departure 6141, Scott Pakistan 740. That's correct, you give me a call for person start. We'll do Pakistan 740. Viking, opposite. Ja, kom igjen du. Lenge før du er klar, eller? Nei, vi har vært klar en stund bort, så vi mangler en passasjer, så vi venter faktisk på resultatet av. Ja, vet du. Og vi må starte motoren gate. Jeg forstår at starte motoren er gate og venter på en som sitter fast i taxien. Var det riktig oppfattet? Vi vet ikke hvor han er. Vi mangler bare en slik. Vi har sjekket inn, så vi kan komme til flyet. Han til høyre for deg skal samle veien, så hvis du kommer før han, så sparer du litt tid. Ja, vi bare sitter her og flyser til. For et tju, god dag, clear the home to Kåken, suit of 4 Charlie, Arlanda, 7-1-1-2, go ahead. Suit of 4 Charlie, 7-1-1-2, 7-1-4. Perfekt, siffra når du er klar til å bakka. And delivery confirm, start up according to slot blue scan, 327. Ja, du kan bare starte du når det passer, hvis du blir ferdig
Tidligste avgangstid nå er 04. Så hvis du er klar, så sender vi ready to depart. Om det hjelper eller ikke, det vet vi ikke før det er sagt. Ok, ja, takk så mye. Checking 817, continue over tower, frequency 1200. Ha en god tur, ha det. Brotten, fine, under rett 8, runway KDD Alpha 5. Ja, da har vi reservert 32. Hva synes dere om det hvis dere kjører hotell og Romeo? Romeo Hotel, ja, det blir mottatt. Hotel Romeo til 32, takk skal du ha i takk. Mangler du 5 minutter på dieten, eller? Da kan jo dere få via for eksempel Sierra opp til B8, Tango sydover ned til B6 og få inn. Ja, det går bra, Isak. Ja vel. Det er alltid en utstrakt hånd til flyvere, vet du. Takk for tilbakemeldingen, og vi på 580, vet du, vi trenger det. Ja, grap. Sammen, eller? Lufthansa, 3018, schönen Tag. Lufthansa 3018, good afternoon, guten Tag. Tag, it's a long way for you to parking 43, Hotel, Foxtrot and Lima. Hör eller hvordan er det? Nei, vi var for raske, vet du, det kom for brått på dem. Ja, skal vi ringe og piske dem i gang, eller har de satt seg selv? Ja, co-piloten, han har hivet seg på alt som er av kommunikasjon her for å ordne opp i det. Det var betryggende.